Ørn om dagen. Det er fram og opp og nikker der. Skårers Amadi, og dommer blåser av for offside. Helt nede ved 5 meter. Fredriksen får instruksjoner fra Mjøndalen-trener Vegard Hansen der. Nylig flyttet inn på Mjøndalens stadion. Kjøpte leilighet til mangfoldige millioner kroner, og det markerer jo hans tilstedeværelse i den i klubben der han har vært de siste 17 årene som hovedtrener. Tok vel over laget da Mjøndalen spilte i 3. divisjon. Og det er riktignok få spillere igjen i dag fra den tiden, men Vegard Hansen, han er der fortsatt. Samme er Kenneth Wilman Carlsen. Han er med i dag, og det er et godt forsøk der fra Mjøndalen. Kenneth Wilman Carlsen, han sitter på benken i dag. Han er sportslig leder i Mjøndalen. Spilte sammen med Vegard Hansen i Strømsgodset. Det er erkerivalen til Mjøndalen. Men det er hat og kjærlighet mellom de to klubbene fra Drammensområdet. Sammen med gjelder for så vidt både Ørn og Mjøndalen. To brune klubber som er rivaler av den grunn, men som samtidig har et godt forhold. Og Fuglem som har ballen til Salo. Salo til Patros. Da bryter Mjøndalen, jager ballen der, Carlsen. Han klareres helt opp i midtforsvaret til Mjøndalen. Men da er det Sagbakken som tar seg til rette. Blir jaget der av motoren. Allen Patros. Amadi jager. Slår den opp. Og der er Diomande. Teknikken. Dribler seg fint der. Har jo gult kort. Vidal selv må være forsiktig nå når han møter mann med de raske føttene, de fine stegene og de gode driblingene. Kan bli tøft for Vidal selv de neste 60 minuttene av denne kampen. Og nå må Ørn forsvare en tøff corner. Mjøndalen, de har hatt, dette er det vel trolig deres tredje corner. Og Viera, han har plukket hver eneste igjen. Dette er den tredje. Tar ballen med stor selvtillit og venter på muligheter der. Til Salo. Det er Hortensmanns første kamp tilbake i den brune trøya. Uttalte til Ørns hjemmeside at han er glad for å være tilbake i klubben han har vokst opp i, og at han har et stort ønske om å få en kickstart på karrieren i Ørn, etter lang tid med urolige skader og store karriereproblemer. Nå er det Nilsen som har ballen, også et talent til Bjerknes. Og han sender den til Amadi. Fryktet nok å miste startplassen Bjerknes da Ørn signerte den storvokste spissen, skårer Amadi. Men han er blitt omskolert til venstreving Simon Bjerknes. Han har spilt mye kant tidligere. Men han sier jo selv at han er spissplassen han trives best på. Men nå må han vedgå å spille på venstre vingen. Det er kanskje bedre det enn å sitte på benken.
Vimande har ballen, sklir der, og det er Ørn som skal ta kastet. Amadi kjemper der. Carlsen er på ball. Samme er Sagbakken, ser det ut som. Men det er Patros, han har ballen. Mjøndalen, de vinner. Og der får også Ørn frispark. Til enorm frustrasjon fra Mjøndalens spillere. Patros har ball til Knudsen. Til Salo ned i forsvaret igjen. Til Patros og til Vedal sjøl. Ta med seg ballen. Der er altså Alex Kravic, 19-åringen. Opp i angrepet, men den ballen den sklir forbi Vedal sjøl. Til utspark fra keeper. Får applaus Ørn for angrepsforsøket. Det er greit med folk på tribunen i dag. Teller nok en 200 mennesker. 200-300 mennesker. Det får vi først svar på i slutten av kampen. Utspark fra keeper. Salo får hands mot seg, og Mjøndalen setter i gang hurtig. Men de får stopp fra dommeren. Ballen den tas med tilbake fra Nilsen. Er nok ute etter å bruke tida, så Ørn får stilt seg ordentlig opp i 16-meteren. Gjør seg klar der Fredriksen for å slå innlegget, men han går for skuddet. Og der Viera er nede og redder. Ut i corner. Det er Mjøndalen som har hatt de største sjansene hittil. Uten å egentlig overbevise. Slår den inn der. Og Viera, han er på igjen og får også frisparket der fra dommer. Ser ut til å ha vondt der Viera. Så det er Thomas Knutsen som tar utsparket. For Ørns og Vieras del håper at det ikke er noe alvorlig. Han setter seg på huk der. Ser ut til å ha noen smerter. Men nå må han være på for Mjøndalen. De er oppe i angrep. Men Bjerknes han vinner. Han har tatt returløpet. Og oppe i angrep der står nærmest ingen Ørnmann. Så Ørn, nei Mjøndalen, de setter i gang igjen. Skjold til Tommy Nilsen. Mjøndalen har spillet, men holder den ballen i spill til stor irritasjon fra trener for Ørn, Kjell André Thu. Og det er et greit forsøk, men det er rett på keeper.
Få se reprisen her. Det er rett på Miguel Vieira. Blir taklet der, og Mjøndalen, de har ballen. Det er fire mot en, men Skyven, han er god. Har fortsatt ballen her. Slipper den videre. Ut til Torvason. Til Diamande. Da er det selv mot Diamande atter en gang. Kravic er ned og henter. Ut ned og forsøker seg der. Det er bare å beklage motlyset og flomlysstanga i bildet her. Det er fasiliteten i Lysstuen som er som de er. Men fotballen, den er det lite å klage på. Og det er derimot lovlig å klage på det skuddet, for det var intet godt forsøk. Ballen er i spill. Luno Suárez. Ut til Salo. Suárez. Slår den opp der, men Erik Sagbakken, han header den, og det er Mjøndalen som har ballen. Blir felt skikkelig der, og det er et soleklart gult kort til Skjold. Det ropes om både rødt